twice a day. I just wish you could feel what you say. Du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du. Ellers kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk, da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.